blir det rør, ikke sant? Nå må du bli ferdig, da. Ja. Hva er så problemet? Er det bare tynt rør, jo? I all verden. Det var da fælt hvor lenge du sto og gnog der, da. Hadde ingen holdt i røret for meg her, jeg vet det. Ja, nei, men skal du ha... Det lille stubben der, kan ikke stå og holde den, jeg. Skal du ha den? Nei. Stå der og pirke.